Mamma kan fly som fuglen, og det er det som er målet, tenker jeg. Jeg har alltid hatt lyst til å utfordre naturen, så jeg prøvde å komme på flyskole etter videregående, men det gikk ikke, så da ble det til at jeg jobba i Nordsjøen, var en slags pioner der, før jeg gifta meg og fikk barn. Anders og Line. Line fikk akkurat en datter, hun ligner på kona mi, hun gikk bort i vinter, det er ikke så lett, men sånn er jo livet. Nå gleder jeg meg over å kjenne duften av gresset, årstiden hadde ikke tid til det før. Man får sanse så lenge man har de, leke som barnet. Snart er det min tur til å fly, mamma.